ta med seg en del surstoff. Og der oppe det jo fryktelig kaldt, så han var nok en kald opplevelse å fly disse her. Ja, mine damer og herrer, der kan dere se to. Og hvordan det var å sitte der oppe på en skyfull dag og se seg rundt og enten vente på å bli skutt på eller lete etter en å skyte på, det kan jo gå ut på ett, men som sagt, opp til 41.000 fot er faktisk høyere enn en vanlig jumbo flyr fra New York til Skandinavia. De ligger jo gjerne på en mellom 30.000 og 35.000 fot. Men der oppe, eller tilbake til den tiden, så fløy man altså faktisk med skinnstøvler og skinnfrakk og bukser og det hele. Skjerf og lue. Og varme var det jo svært lite av. Så det var nok en kald opplevelse det der. Men atter en gang, se på disse pene flyene. Det er det ypperste som den gang ble konstruert i 1940 og 1945. Det som reddet livet til mange flyvere, i hvert fall de som fløy Spitfire, var jo at Spitfiren hadde muligheter til å svinge krappere. Slik at når man fikk en av disse gutta på halen, så kunne Spitfiren faktisk svinge krappere, og det gjorde at man kom ut eller unna skuddsektoren. Og det var nok årsaken til at mange allierte flyvere berget seg under en dogfight. Ellers hadde jo Messerschmitten et lite fartsoverskudd til å begynne med. De fikk jo da etter hvert. Tara. Men det gjør ikke noe det. Jeg kan holde kjeft litt, jeg. Men nok om det. Der kommer disse to vennene våre fra Norge. Forskjellen på vingene. Spitfiren har jo denne karakteristiske ellipseformen. Og Messerschmitten denne litt mer rektangulære. Der kan dere tydelig se det. Og det er jo da et klart resultat av at Spitten kan svinge krappere. Den har et større vingareal. Lavere vekt per kilo.